Det lir mot kveld hos Espen Lervåg, og det tid for underholdning. Velkommen til underholdning. Takk. Jeg føler som du skal drive et gameshow. Det ikke noe hemmelighet at mye av min karriere har jo foregått på Instagram. For dette handler om memes. Mm. Vet du hva memes Ja, memes. Ja. Jeg forklarer, Fridtjof. Jeg kan jo ikke sånt det helt, at jeg ikke noe inn på det overhovedet. Vil du ringe en venn? Nei. Jeg skal vise dere nå bare litt eksempler på ting. Det litt sånn så dere vet hva dette går i. Mm. Dette jo en meme som jeg har lagd. Det handler om ofte jo å treffe noe som skjer i nyhetsbildet. Du må treffe en slags åre for, som alle vet og kan relatere seg til. Litt av nøkkelen jo det at du må huske på at dette på Instagram. Du har ett sekund på at noen skal synes dette interessant nok eller spennende nok, at de skal gidde å lese. Det jeg vil jo at jeg har jo vært og snoka litt på deres Facebook-sider. Dere må ikke ha åpne bilder på profilen deres. Åpne? Dere sier at jeg kunne bare gå rett inn på profilen deres og hente ut bilder. Her reveal vi første. Din oppgave nå, Fridtjof, du skal få lov å skrive en tekst her som gjør at dette bildet blir morsomt. Oi, oi. Nei, slett. Siste bilde. Dette jo... Der har vi jo Bergens store sønner sammen med Fridtjof. Og nå har dere da her. Hver deres spritusj. Okay. Og så det å sette seg ned, knekke ut en tekst. Det bildet, den jeg synes morsomst, den kommer jeg til å poste på min Instagram. Oi. Ah. Ja. Det gøy da. Det gøy. Likte du oppgaven, Fridtjof? Oppgaven var krevende. Ja. Så hvis vi ikke fikk en sånn hunch med en gang, så ble man sittende og tenke litt, og det gjorde jeg til det gangs da. Ja, det litt bra. Hva med deg, Siri? Likte du det? Jeg var glad jeg fikk Fridtjof der, for han fikk lov til å grille han litt, og han tåler det. Når jeg først var på sporet av noe, så følte jeg at det var veldig gøy. Ja. Ok, første. Første. Fridtjof, det deg. Ja. Her står det undergrunnssame. Same i... Same i grunnen. Same i grunnen, ja. Fordi du vil gjerne ha på at det er... Ja. At det Sami Jednan. Ja, og så var det helvete, det var ikke bra. Ja. Og det jo det som vanskelig med tekst og bilde. Du får ikke fram melodien. Trine Lise? Ja, jeg gikk rett på gris, ja. Men nå, nå kan du få lese det, så du får din lyd på det. Når han sier, you can't handle it. Oh, well. Og det kan hun. Det kan hun, på en måte. Det ikke noe tvil om det. Og da det ikke noe hemmelighet hvem som har det siste. Nei. Nå skal du få lov å lese det selv, så du får helt inn... Nå ser jeg... Og Siri? Når The Fox-gutta skjønner at ringreven har blitt dødkjøtt. Da har vi alle tre her. Det mye interessant her. Jeg har gjort opp min mening, og vinneren er... Det var fordi du tør jo å på en måte gønne på litt. Fornøyd? Jeg alltid fornøyd med henne. Ja. Men du, da kommer dette bildet med teksten på min Instagram i morgen. Så gøy, skal du legge ut det? Ja, det skal jeg legge ut. Nå skal vi spise dessert. Yeah!